Jeg har blitt syk. Faen min lastmester. Uansett, jeg lagde egentlig en hel vlogg i går, som skulle ut i dag. Men det var ikke en hel vlogg. Det var en dårlig vlogg. Så jeg heller ser det her. Det er sånn to uker nå vi lagde denne videoen her. Men jeg ventet til det riktige tidspunktet, til jeg ikke hadde noe bra vlogg. Noe som er i dag. Så nå blir det en bra vlogg likevel. Uansett, i dagens vlog, dere kanskje leser fra tidligere, skal vi ha en sånn liten sånn der deleted scenes fra roadtrippen som vi hadde. For vi filmet ganske mye med det kameraet jeg filmer med nå, det lille kameraet mitt, sånn ellers. Sånn, når vi ikke brukte store kameraer liksom. Og når vi var i bilen og tullet liksom forskjellig. Og det er mye klipp som jeg ikke kan vise dere, men det er så mye klipp som jeg kan vise dere, som er veldig morsomme. Og vi fant på veldig mye gøy på den turen her, og ja, vi kan starte med å vise dere. Jeg kan starte med å vise dere noen klipp fra da vi var i bilen første dagen. For i The Reward Trippen så likte vi veldig godt å høre på musikk. Og Niklas er trommeslager, og han elsker rock. Og ja, bare se. Men ellers på roadtrippen så hørte vi også ganske mye på musikk sånn egentlig, og det var ganske koselig. Så, ja, vi er ikke så veldig flinke til å synge, men det var veldig gøy. Men jeg mener at det var så mye aktivitet som skjedde hele tiden, så ble jeg og Ole Martin ganske søvnige. Og vi sov ganske mye i bilen, men jeg tror nok Ole Martin tok kaka. Det her var første bilsoving. Nummer 1, første. Hva da? Første gang noen har sovet bilen så langt. Nei da? Ja? Har ikke du sovet på bilen her? Nei. Og der er vi nummer 2. Nå er vi på vei til Stavanger. Vi har vært til Lindesnes, og Ole Martin tok seg en liten lur mens han redigerte. Jeg har ikke merket det. Det er søt da. Baller. Så ja, sa vi en del. Men når vi kom frem til Bryne, for vi hadde vært i Lindesnes og skjorte Bryne, så møtte vi på en her fans som var dritkira på denne vloggen, så jeg tenkte, ok, la oss begynne på noe gøy. Sett. Abonner på Henrik Myte. Hva er det faren heter? Farman? Nei. Henning Myte. Henning. Faren er gøy. Heftig. Han sa faktisk navnet mitt feil. Skuffende. Så vi har vært nå på Bryne og driver og filmer. Og så møtte vi på noen fans da. Wow! Jeg vet ikke helt hva som... Jeg tror... Nei! Fuck, det er heftig! Nei, jeg tror det er mye! Åh, nei, nei, nei! Åh, my! Det er for meg! Ja, husk. Men det var gøy. Så, i hvert fall, ellers på YouTube-en så fant vi oss på ganske mye random shit. Se på dette. Smoke that every day. What the? I want eggs and baguettes. I want eggs on top of baguettes, cause it is really good. And I just got eggs and baguettes, and it was really good, huh? Ja, det var ganske lettig. 420! Okay, altså. Etter hvert Stavanger, så tok vi turen videre til Trolltunga. Og det var mildt sagt helt jævlig, og jeg klagde alt for mye. Ok, her er noen klipp. Da, alt...
For tidlig. Det er en levende zombie. God morgen! Klokken er bare 4:55 om morgenen. Nå skal vi utgå en 10 timers lang fjelltur. Jeg sov 1,5 time. Vi har gått nå rett oppover. Rundt 3 kvarter timers tid. Jeg tror kanskje dette er noe av det mest utfordrende jeg har vært med på i hele mitt liv. Sindre, hvor Martin og Niklas ligger et stykke foran meg. Jeg er i hvert fall godt trent, men hvis du har vært en gamer i 6 år, har lite trening, så anbefaler jeg deg å trene litt først. Fordi at, dette er tøft. Oi. Jeg skal komme flere oppdateringer etter hvert. Vi ses da. Oppdatering nummer 2. Kondisen er tilbake, hatt jeg på å si. Jeg har fått tilbake 12-nøtten, vi har vært og spist litt, men nå er de der fremme. De har kommet oss ut av skogen, ut av bakkene. Nå er det egentlig bare vakker natur, og flatt rett frem. Og litt opp og ned her og der, men veldig vakkert her. Ikke noe vind, i hvert fall veldig lite vind. Og veldig hyggelige mennesker som går forbi. Nå er vi halvveis i turen. Og faren er grei, helt sliten skuldrene til sekken. Men ellers så er det veldig gøy. Det er digg å se ut natur. Det kommer vinke mest. Og nå får jeg komme tilbake til de andre. Hvordan er formen? Veldig bra. Kjenner jeg at jeg har sovet 2,5 timer natt og besteget et fjell. Men utenom det, super. Jeg derimot er ganske sliten. Jeg er ikke helt bygd for det her. Men jeg synes jeg er flink. Så jeg er stolt over at jeg klarte å gå så langt. Nå er det cirka 5 kilometer igjen. Ja. Så er vi tilbake. Ja, og så må vi vente på bilen. I'm a walking zombie, dude. Altså, jeg klarte seriøst ikke å gå. Aldri hatt så vondt på beina mine før. Herregud, den er ikke klamt så mye. Tror du jeg lar lommeboka med? Du holdt den i hånda, da. Ja, den er i lomma med. Har du noen tråd til meg før? Hvor mange pølser har du kjøpt deg nå? 4 pølser. 4 pølser? Ja. Du skal spise med glede. Her kjøper jeg 2 ostegrill, en dew, og et smash. Men ja, trodde det var lettest. Og det var slitsomt, men det var også veldig gøy, og jeg opplevde noe jeg hadde opplevd før, og klarte å pushe meg til helt nye grenser. Ellers så filmet ikke så veldig mye mer på roadtrippen, men ja, du kan bare se det siste klippet som jeg filmet. Ole Martin, det er minikortet ditt. Vær så god. Takk. Så videre, din fitte. Ja, det var rett og slett det siste klippet, at jeg gjorde Ole Martin en minibrikke. Da tror jeg vi var på vei hjem fra Hemsedal. Jeg husker ikke helt. Det var i hvert fall ganske sent på roadtrippen. Så ja, denne roadtrippen var kanskje kuleste jeg har vært med på i hele mitt liv. Det var en fantastisk opplevelse, og jeg har lært mye. Og jeg gleder meg til neste år, for da er det mulig at vi skal ta en tur gjennom hele Skandinavia. Når jeg hopper, men ellers hopper jeg litt den lille videoen her. Og jeg synes det var gøy å se litt sånn hvordan vi hadde det bak kamera også. Uansett, hvis du liker videoen, tar inn en tommel opp. Hvis du ikke abonnerer på før, så må du huske å gjøre det. Jeg må trykke på abonner. Ellers så ses vi igjen allerede i morgen. Klokken 15:00. Og frem til da. High five.